Og hva er det folk gjør når de skal pimpe opp biffen sin? Jo, de laver oksefilet Wellington, men det jeg skal lage er en vegetarisk Wellington med portobello-sopp. Og da trenger du butterdeig, og så har jeg også stekt på forhånd noen fine biffer av portobello-sopp, skåret av kantene, og alt det avskjæret har jeg stekt og blandet med pinnekjerner, litt løk og urter, og så skal jeg blande dette med kremost. Og så tar jeg da mine små portobello-biffer og legger på butterdeig, legger på en fin skje av sopp og kremostblandingen og topper med nok en liten portobello, så det blir som en slags sandwich. Og her kan man også ta og smøre på mer av denne blandingen hvis man ønsker, eller rett og slett bare pakke det hele sammen. Så egentlig bare brette sammen det andre også, og du kan også bruke litt av egg for å lime i skjøten. Pensle med egg, og så skal det stekes i ovnen 200 grader til de er gyllene og fine. Du trenger ikke å gjennomstekes, for det er skjedd allerede. Og dette her er jo da en vegetarisk rett som faktisk får de som ikke er vegetarianere til å sitte og sikle og være misunnelige ved bordet.